Hank. Tahkoi Läänujärvo, satnon kuuda, jo kosat me luistjais kaskas, kolli I tillegg til det vanlige daglige arbeid med matlaging og barnestell, har samekvinnene oppsatt mye av sin tid opptatt med å tilvirke klær til hele familien. Det gjelder både fottøy og andre klesplagg, både av skinn og stoff. Skinnklærne er hovedsakelig tilvirket av reinskinn, garvet og barket til sommerbruk, men med pelsen på til vinterbruk. I dag er det bare flyttsamene som bruker skinnklær daglig. Og det er derfor først og fremst kvinner hos reindriftssamene som kan lage skinnklær. Jentene har lært arbeidet av mor og bestemor gjennom generasjoner. Utenom skaller og bellinger har pesken vært hovedytterplagget om vinteren, både for voksne og barn. Her ser vi Ellen-Mari Antti fra Karasjok kle på barnebarna en vinterdag. Først skaller, og deretter pesk og skjær. En skille mellom arbeidspesker og stadspesker. Det er forskjell på tykkelse, farge og hårlag i reinskinnet som anvendes til de ulike pesketypene. Arbeidspeskene har tykkere pels enn stadspesken, og bruker gjerne skinn av et årskall til slike pesker. Til riktig kalde dager har en gjerne pesk med ekstra tykt hårlag, sukkespesker. Alt arbeid med tilvirking av klær må selvsagt passes inn og gå hånd i hånd med matstell og andre ting. Å sy skinnklær til familiens medlemmer tar svært mye av flyttsame kvinners tid. Og ikke minst er bearbeiding av skinnet tidkrevende. Å sy en pesk er ikke lenger noen vanlig kunst, men Ellen-Mari Antti er kjent som en dyktig peskesyerske, og vi skal følge henne i en del av arbeidet med å lage en kvinnestaspesk, slik hun pleier å gjøre det. Ellen-Mari holder på med bereding av skinnet, men skinnet var rå, ble de spilt ut med en gang og tørket slik at de er blitt flate. Først skraper hun kjøttsiden med en spesiell skinnskrape, jekko. Etter grovskrapingen smører hun kjøttsiden av skinnet inn med en tynn blanding av reinklovfett, bjørkebark, kløvkraft, surmelk og mel som er kokt sammen. Så blir skinnet brettet sammen og lagt bort over natten. Skinnet tørkes såpass at de tåler å skrapes på nytt. Deretter smøres de igjen med litt tykkere smørning. Denne gangen inneholder den litt mer mel. Skinnet tørkes nå en dags tid og skrapes så på nytt. Dette er mellomskrapingen, og det er særlig kantene på skinnet som bearbeides i denne omgangen. Ved at kantene gjøres fine, kan mest mulig av skinnet utnyttes. Skinnet tørkes godt og smøres til slutt inn en tredje gang med tykk smørning. Denne gang skal ikke skinnet tørkes for mye. De skal tørkes mellom hendene i ca. 2-3 timer. Og så går man i gang med siste skraping. Dette gir helt myke og fine skinn som ikke stivner igjen. Barktilsetningen i smurningen gjør at skinnet holder fuktighet og regn ute. Tynne, fine skinn til stasplagg, som ikke behøver å ha denne egenskapen, blir ikke behandlet med barktilsetting i smurningen,
men ellers er fremgangsmåten den samme. Ved skrapingen legger skinnet flatt over et fjøl som støttes på skrå mot bakken eller teltgulvet. Den samme fjøla bruker en også som arbeidsbenk til andre sysler, som for eksempel når det skal skjæres kjøtt til koking. Ellen-Marie gjør seg nå ferdig med skrapingen og begynner å renklippe det første skinnet. Ørene på skinnet blir klippet bort. Til dette og til den videre tilskjæring av peskedelene bruker hun en vanlig saks. Hun klipper bort hodestykket og sidekanten av det første skinnet. Dette skal bli midtfeltet av bakstykket på pesken. Skinnet er sterkest over ryggen på dyret, og midtstykkene lages derfor av denne delen av skinnet for å få jevn styrke. Ellen-Marie bruker ikke mønster, men kjenner snittet gjennom lang erfaring. Hun benytter enkelte fingermål og arbeider ellers etter øyemål. Skinnstykket legges dobbelt på langs, og hun måler til den rette lengden før nederste del av skinnet klippes bort. Til staspesk bruker en reinkalvskinn som er tatt på sensommeren, slik at pelsen er tett og korthåret. Skinnene skal helst være så hvite som mulig, eller så mørke som mulig, og en må derfor planlegge og samle opp over lengre tid for å få like skinn. Til en pesk trengs det 6-7 hele reinskinn. Og skinnberedningen tar mye lengre tid og krever langt mer arbeid enn selve klippingen og sømmen av plaggene. Mitt stykke er nå ferdig og kan rulles sammen og legges bort inntil videre. Ellen-Marie tar så et nytt skinn og legger det nøyaktig dobbelt på langs. Skinnet deles så i to ved at hun skjærer langs midten fra hodet og nedover. De to skinnstykkene blir så lagt på plass inntil midtstykket som nettopp er klippet.
Längden på de tre styckena blir normalt och tillpassat varandra. Ett litet skötestycke trängs här, överst på mitt stycke, och detta klippes till och syes fast med detsamma. De yttre sidekanterna av sidestyckena klippes därefter bort, slik att de får en långsmal skrådd fasong. Ett tredje skinn delas likeledes i två längs efter mitten, och av de två delarna klippes så de yttre sidestyckena till ryggen, som i allt består av fem delar. Stasfäskene skall helst ha extra fin vippende vidde nedentill bak. Ellen-Marie lägger alla delarna på plats intill varandra och renklipper sidekanterna nöjaktigt. Hela ryggsidan av pesken är nu klar till syn. Ellen-Marie går så igång med att klippa förstycket i pesken. Hon börjar vid hodet på skinnet som läggs dubbelt på langs och glattes så det ligger jämnt. Därefter klipper sidekanterna. Detta ska bli mitt parti av förstycket, och skinnet brättes nå ut och måles till i rätt längd med fingermål. Hon märker av längden och klipper av på tvärs nederst. Den delen som klippes av benyttes till kragestycke på pesken, och Ellen-Marie klipper denne till med detsamma. Ett nytt skinn blir renklippet langs langsidene. Hun klipper så en smal remse langs hver av sidene på skinnet. Dette skal bli sidestykker til forstykket. Mitt parti som blir igjen av dette skinnet kan benyttes til ärmer. Därefter klipper Ellen-Marie ett litet stycke som ska fälles in över vart sidestycke,
og hun legger alle delene til forsiden av pesken på plass inntil hverandre. Av den til oversplevne midtdelen av skinnet klipper Ellen Marie de to delene til et ærme. Pesker av mørkt skinn har dessuten gjerne en bred kant av hvitt bukskinn nederst og ærme rundt håndleddet. Tilskjæringen foregår hele tiden uten mønster. Ellen Marie arbeider etter øyemål og med øvet hånd. Fingermål brukes til enkelte lengdemål. Alle skinnklær syes med senetråd, som lages av tørkede reinsener. Her ser vi hvordan Ellen Marie river opp en sene og lager to like tykke tråder, som tvinnes mot kneet, begge i samme retning. Senere spinnes disse to sammen til sytråd ved å tvinne dem i motsatt retning. Å spinne senetråd er også en meget tidkrevende arbeid, og en kan regne med at det tar en uke å spinne tråden til en pesk. Så er Ellen Marie i gang med sømmen. De lange sømmene på bakstykket som hun her holder på med, syes med kastesting. Selve syingen av pesken kan ta fra 2 til 4 dager, alt etter hvor rask en er. Ellen Maries svigerdatter Anna Antti er nå i ferd med å ta på seg vinterytterklærne. Hun har på seg kofte, skaller, bellinger og har her en pesk av samme type og utseende som den vi har sett Ellen Marie arbeide med. Den er mørk av farge med hvitt skinn ved håndleddene. Ellers er pesken som vanlig pyntet med rødt klede, en dobbelt klederemse i skuldersømmen og et langt rødt kledebånd rundt halsen. Dette henger ned på forsiden av pesken og har en pyntesøm midt på. Pesken lukkes i halsen med snorer av rødt og gult ullgarn med dusker i endene. Utenpå pesken brukes et rutete ullsjal som festes med en nål og dessuten belte. På hodet brukes den vanlige luen med en ytterlue skomot utenpå. Begge luene tas på samtidig. Og med skinnvottene klar i beltet er Anna ferdig kledd til å gå ut i vinterkulden.